Wer nun konnte der zu Jenny anboxen? Oh ja, vi setter prat om meg. Velkommen i dag. Der var nu han. Katt og fisk. Hva har den her var åpen? Er det vanskelig? Det er en PR. Nu skjølte jeg glaset nettopp, så og vann kan virke på helt. Men jeg må si at hodet, ja, det tett, men det litt lavt. Mulig at det vannet som gjorde at det kollapset litt, for jeg synes det var litt større. Det er noe veldig fruktig her. Jeg får en sni mellom banan. Jeg pusser banan altså. Banan, da tenker jeg meg automatisk ertra da. Men jeg får en sni av banan. Litt av banan. Og litt av appelsin. Og noe hummer som lukter banan. Han har ikke prøvd å ha undervis da også. Jeg vil si det er ikke det. Det er litt umon banan. Da kom det. Og litt appelsin. Men min er litt mer sånn, kanskje skal det, i denne sammenhengen, og så det hvite. For det er noe bitterhet som, ja, i buet oppgir til 25. Og det er mer spark enn 25 i buet i det hele fall. På aroma i hvert fall. La oss ta en sup. Du må snakke om å bli lurt. Du må snakke om å bli lurt. For det her er han. Det er klassisk sehummer. Og jeg vil si det er overjoma kasket. Så det der med umom banan. Det kan jo kanskje være det jeg kaller for kva. Altså en barnål og sevja ifra furugran. På roman kjenner nu mer over til sånn kva. Men det er også en sniv av umobanan. Og her vises det at det er et øl som merker veldig lite bittert. På aroma kan spenge, og til og med når det er 25 ubu. For jeg regner med at det
Det blir da et program som, ja, opplyser i buen. Men nå kan jeg jo også være tørre tomme. Så det skulle vært veldig artig å se det oppskrift. For jeg likte fargen. Og den er oppgitt til 11 EBC. Så, ja ja. Både jeg og hun er på rett siden av halvveis til hunden da. Så. Gammel mann spiller. Jeg har brukt ordet før. Men det er det at Pale Ale i dag er så lys. Mange ganger at det er... Her var det litt sånn resødme. Du får en følelse av sødme også. Opp mot karamalt da. Eller... Lys karamell. Og nå har du jo veldig lys karamalt også. Men det her er nok sånn cirka... Skulle det være pelmalt og litt karamalt, så tror jeg den karamalten skal være med på treet. Altså rundt en 40-60 lavabann. Som er vel 80-120, cirka 120 EBC. Men det er også litt av det der på smaken. Av litt sånn umoden banan. Men det er mer over til treverk. Men umoden banan har jo litt treverk i seg. Hva skal jeg si om øl? Jeg føler min robus veldig langt. Jeg liker det. Bitterhet da. Har jeg nesten lyst til å si at den er høyere. For 25 i bu. Det skal ikke sparke så jævla mye hvis ikke det er tørr humre ut av tusen da. Og så nå mener jeg har hummersmak da. Jeg mener ikke i bu. Eller følelse av bitterhet som ennå var kanskje mer smak da. Godt øl, spennende øl. Synes det her var meget godt egentlig da. Jeg er jo glad i øl som har litt spark i seg, hummermessig. Spesielt hvis det er brukt amerikanske hummer da, eller ja, klassiske europeiske. Og nå tenker jeg ikke på Storbritannia eller England da. Nå tenker jeg mer på Tyskland og Tjekkia og ja. Så et meget godt øl. Vi får prøve en konklusjon på det her. Eller kom til det.
her som ser varmen i det, at det kommer i regn. Derfor så jeg. Det er i mellom en sterk firar til en svak femmar. Litt udefinerbart. For det er veldig lite å gå på. Så er det meget godt øl. Som vanlig. Når det gjelder det her bryggeriet. Og jeg tror vi sier that's it.